hver gang vi har et prosjekt med Ensemble Allegria, så føles det som å komme hjem. Det mange som bor I utlandet, og det en utrolig gjensynsglede når vi møtes til å spille sammen igjen. Altså, det ingen tvil om at det mye hardt arbeid når vi først samles og har et prosjekt. Sånn som nå har det vært fullt kjør fra morgen til kveld, og det hard jobbing, og vi blir jo slitne. Men allikevel så har det virker som alle I orkester har en egen evne til å virkelig sette inn ekstra gir. Så når vi står på scenen og vi har lyskasterne på og så fine kjolene på, så finner vi en ekstra energi og bare leverer. Overrasket selv også noen ganger hvor mye vi har på lager når det først konsert. Vi jobber intenst, men så plutselig så ender hele orkestret opp med å ha en felles latterkrampe fordi en eller annen sagt et eller annet morsomt. Og det er en utrolig fin balanse mellom humor, disiplin og lidenskap. Vi har jo nådd veldig langt allerede, men jeg ser Ensemble Allegria som et topp internasjonalt kammerorkester. Vi gjør hverandre gode, vi løfter hverandre opp, for alle har omsorg for hverandre. Det ikke noe konkurranse, spisse albuer eller kritiske. På grunn av at vi gode venner, og det venner gjør.